Og for de som ikke har fått det med seg, så det snart 17. mai. Og vi veldig glad for at Fjære og Grimstad skolemusikk litt representanter fra hver her, som nå vil skape mai-stemning for oss. Veldig fint at dere her. Så vi sier vær så god til dere, vi. Thank you.
Det var kjempebra. Så dette lover veldig godt både for jazzmusikkens fremtid og for 17. mai-feiringen vår. Veldig, veldig flott. Og så det godt at dere skal få litt bedre plass å utfolde dere på når dere skal gå på 17. mai. Jeg så det ble litt trangt for dere der. Men dette veldig fint. Tusen takk for at dere med i korpset. Ikke bare i dag, men med stadig vekk. Står på, øver. Det betyr veldig mye for oss at vi har dere. Lykke til med mai-måneden, og lykke til med korpsvirksomheten videre. Dere skal få hvert deres gavekort og en rose som takk for at dere var her i dag, og så ønsker vi dere lykke til videre med korpsmusikken. Takk skal du ha, og gir deg en ekstra applaus. Og mens vi i gang og deler ut roser og blomster, så det en spesiell anledning i dag. For dette her det siste kommunestyremøte som kommunalsjef Bjørn Christian Pedersen med på, sånn offisielt i hvert fall. Han jo velkommen som tilskuer og tilhører og sånt her, og sitte her borte på sidelinja og riste på huet over vedtak og sånt. Da kan gjøre det mer åpenlyst enn han lå til nå. Men Bjørn Christian, du skal få... Må du komme fram, du klarer det. Ja. Vi vil også fra kommunestyrets side, du skal jo takkes av på behørig vis i administrasjonen her, men vi vil også fra kommunestyrets side si en hjertelig takk for en lang og tro og iherdig tjeneste for Grimstad kommune. Jeg ikke helt sikker på hvor mange år det men det etter at Grimstad fikk bystatus i hvert fall at du begynte. Men det var like etter. Men i hvert fall det utrolig mange saker du har skrivet og vært innom i løpet av alle disse årene, og det et allsidig saksfelt. Så hjertelig takk for innsatsen, for tjenesten for Grimstad kommune. Så ønsker vi deg lykke til i en ny epoke av livet, som også blir innholdsrik. Og så har jeg lagt merke til, veldig ofte Bjørn Christian, når jeg kommer her på mandagsmorgen, så står det skrivet på tavla hvem som har vært innom og jobbet i helgen. Og jeg tror nesten ikke jeg finner deg eneste mandag hvor jeg ikke ser Bjørn Christian Pedersen sitt navn der. Så det kan bli uvant for kona du har deg hjemme noen helger, men vi får håpe det går bra. Ja. Uansett, tusen takk for innsatsen, Bjørn Christian, og lykke til videre. Nei, jeg skal ikke snakke veldig lenge, selv om det kunne jeg gått, men jeg må si tusen takk. Kona har bestemt seg for å jobbe et år til. Og jeg har altså ikke vært der siden Grimstad fikk bystatus, men det var faktisk ikke så lenge etter kommunesammenslåingen i 71 at jeg begynte, så jeg begynte i 83. Og bare som en kuriositet så har jeg altså jobbet for samtlige rådmenn siden kommunesammenslåingen i 71.
og for 10 ordførere. Så det er blitt en stund. Tusen takk. En fantastisk spennende jobb i et fantastisk spennende arbeidsmiljø. Og noe av det aller gøyeste, det har faktisk vært å skrive og prøve å skrive gode beslutningsgrunnlag for dere. Så det tror jeg kommer til å savne litt. Så tusen takk igjen. Ha et herlig møte. Da er det navneopprop. Og de som etter planen skal være her, var det lyden? Ja, det lyden. Fra Arbeiderpartiet, P. Svenningsen, ja. Anne Merete Holmberg, ja. Rafik Ben Laili, ja. Aylen Roås, ja. Bjørnar Birkedal, ja. Marit Lefstad, ja. Mai Kristin Ødegård, ja. Håvard Øysland, ja. Rita Storvik Vold, ja. Fra Kristelig Folkeparti, Kjetil Glimstad, Bjørg Engeseth Eide, ja. Knut Mørland, ja. Stein Julheim, ja. Pål Anders Toppland, ja. Vegard Heldal har forfall, og i hans det møter Hans Vidar Levinsen, ja. Og Erlend Gunnsveit. Ja. Fra Fremskrittspartiet, Terje Stalleland, ja. Øystein Møretrø, ja. Hanne Biel Oresen Schultz har forfall, og i hennes det møter Erling Hegeland. Ja. Tommy Kristiansen, ja. Lene Langemyr, ja. Finn Martin Furholt av forfall, og i hans sted møter Tore Fredrik Eriksen. Ja. Fra Høyre, Trond Erik Bognø, ja. Beate Skretting, ja. Halvor Ibe har forfall, og i hans sted møter Lisbeth Udjus. Ørnulf Stensvann, ja. Gunnar Toppland, ja. Line Ostad. Ja. Fra Venstre, Arnt Gunnar Tønnesen har forfall, og i hans sted møter Siri Asdal. Ja. Anna Elise Svennevik har forfall, og i hennes sted møter Øystein Haga. Ja. Arne Kristian Ekra. Ja. Fra Senterpartiet, Tore Stalleland. Ja. Gudveig Tønnesøl Dalaker. Ja. Fra Sosialistisk Venstreparti, Issi Fokuanda. Ja. Og fra Miljøpartiet De Grønne, Espen Moi. Ja. Da er vi 35 representanter til stede. Når det gjelder saksinnkalling, er det noen som har noe til innkallingen? Det er det ikke. Da er møtet satt og til dagsorden. Så foreslår jeg at vi har noen orienteringer som jeg begynner med, før vi tar fatt på sakslista. Og når vi tar den, så foreslår jeg at vi følger sakslista til og med sak 51. Så hopper vi ned til noen saker som har kommet inn fra kontrollutvalget. Sak 64, 65 og 66. Og de kom altså fordi at kontrollutvalgsmøtet var såpass tett opp til, så fikk vi ikke ut i første utsending av saksdokumentene, men jeg valgte å sende de ut nå og ta det med denne gangen, for det var lenge å vente til 18. juni. Så jeg håper at det kan aksepteres, og jeg foreslår at vi tar de tre sakene fra kontrollutvalget etter sak 51, før vi fortsetter på sak 52 og følger sakslista nedover og referatsakene. Og så har jeg sendt ut i ettermiddag en hastesak om vigselsmyndighet til to personer til. Vi trenger det, det kan jeg si litt om når vi kommer til det. Hvis kommunestyret kan akseptere at vi tar den saken også. Kan kommunestyret være med på den dagsordenen? Det ser det ut til. Da er det vedtatt. Og i tillegg så har rådmannen et ønske om et lite formannskapsmøte i starten av pausa vår, 18.30. Og det er det vel også sendt ut noe på mail til formannskapets medlemmer. Ja. Da tar vi fatt på orienteringer. For det første så
det, ja, jeg vurderer etter hvert om det nødvendig med taletid, men vi har noen saker som vi ikke kan ha taletid på, hvor vi trenger litt mer tid, så vi tar det etter hvert hvis det viser seg nødvendig. Østre Agder, noen setninger om samarbeid der. Saker som jeg jobbet med i det siste er orientering om strategiplan Agder kollektivtransport. Det viser seg at vi må prøve å ta noen grep for å øke kollektivandelen. I Kristiansandsregionen så er det 6% som benytter seg av kollektivtransport. I Arendalsregionen, som vi tilhører i denne sammenhengen, Arendal, Froland, Grimstad, så er det 4%, og i landet samlet så ligger det på 9%. Det som Agder kollektivtrafikk legger opp til, det er hyppigere avganger, og de satser på de rutene hvor det er et brukbart trafikkgrunnlag. Og i tillegg så skjer det veldig mye spennende når det gjelder kollektivtrafikken for tiden, og på kort tid så ser en for seg at det kommer til å endre seg radikalt med mye mer sånn kollektivtrafikk og transport på tilkalling. Altså nærmest et utvidet taxitilbud. Så de sier at kollektivtilbudet kommer til å se ganske annerledes ut i løpet av en 5-6 år enn det vi ser for oss, eller det vi har i dag. Men det er de mest trafikerte linjene som de kommer til å satse på. Så har vi snakket og jobbet litt med interkommunalt samarbeid om gjestehavner. Og der er det i gang et arbeid for å ha et bedre tilbud til fritidsbåtturistene i regionen. Og der er det samarbeid mellom gjestehavnene i Grimstad, Arendal, Tvedestrand, blant annet. Både for å få mer kunnskap om brukernes behov, samordne ressursene og få til et best mulig tilbud. Det er også et samarbeid om bredbåndsutbygging i regionen. Og der var det et forslag om at en samarbeidsgruppe skulle prioritere, men det fikk vi gjort om til at samarbeidsgruppa skulle koordinere arbeidet. Fordi her kan det være ganske viktig det som hver enkelt kommune kommer med, og vi fra Grimstad, vi legger særlig vekt på de indre bygdene hvor det er dårlig mobil- og bredbåndsdekning. Så var det en sak som har skapt litt oppmerksomhet, og det har vært utforming av en uttalelse til Kristiansand kommune. For det har det vært noen reaksjoner på at Kristiansand har tilbudt gratis busskort til studenter som melder flytting til Kristiansand. Og jeg sitter med en oversikt her som viser at Arendal er det 55 studenter som har meldt flytting til Kristiansand. Og også rammetilskuddet vårt fra staten går jo direkte på innbyggerantallet. Så det har medført at Arendal har hatt et inntektstap på en drøy million. Grimstad har vi 50 studenter som har meldt flytting til Kristiansand, og de har gitt oss et inntektstap på 954 000 som har meldt av flytting til Kristiansand. Så vi har utformet en uttalelse hvor det blir brukt uttrykk som at det er utidig og uheldig og lite samarbeidsorientert og så videre. Så viser det seg nok også at det har ført til at det er mange fra andre deler av landet som også melder flytting til Agder ved denne ordningen. Så flere av kommunene vest i Agder, de har nå vurdert, og jeg tror også noen har innført ordninger for å ta opp konkurransen med Kristiansand. Og noen av kommunene i Øst-Agder vurderer også det samme. Og det kan hende at vi her i Grimstad kommer til å ha en sak hvor vi må drøfte litt hvordan skal vi forholde oss til det. Og hvis vi ser litt sånn kynisk på det,
de som tjener mest på at det blir konkurranse mellom kommunene for å lage et best mulig tilbud til studentene, det jo studentene som tjener på det. Og det vi i hvert fall må være oppmerksomme på hvordan det vi kan være attraktive studentbyer, studentkommuner, enten det Kristiansand eller Grimstad eller Arendal eller Tvedestrand eller hvor det Så det, dette kan det være at vi bør ha en litt bredere debatt om hvordan det vi skal legge til rette for studentene våre. Men da det I hvert fall orientert om at det har vært drøftet, og det kom en uttalelse I media nå ganske snart, hvor vi har filt på noen formuleringer, og noen ønsker å være litt mer diplomatiske enn andre I Øst-Agder-samarbeidet, tror jeg vi kan si, I hvert fall. Det var det jeg hadde tenkt å orientere om når det gjaldt Øst-Agder-samarbeidet. Det ligger også en referatsak her med referat fra styremøter. Og det får dere jo jævnlig. Så, borgertoget, 17. mai. Der kommunestyret hjertelig til stede. Det blir ikke noe innkalling, og det betales ikke ut møtegodtgjørelse eller tapt arbeidsfortjeneste. Men dere kan få føre det på. Dere som med I syklet til jobben aksjonen kan føre det på der som en treningsøkt. Så det muligheter der. Nevner også og minner om 22. og 23. mai, Tour de Fjords. Mye arbeid rundt det for tiden. Og vi håper at det virkelig kan bli et løft for både byen vår, men I det hele tatt for hele regionen. 29. mai så det et åpent informasjonsmøte om ny E18, og hvor vi politikere selvfølgelig velkommen til å være med og være til stede der. Og vi fortsetter å orientere kommuneplanutvalget I hvert møte om framdriften. Det jeg kan si I tillegg akkurat nå, det at den ambisiøse framtidsplanen som ble skissert og som ble orientert om I kommuneplanutvalget I april, den roa ørlite grann ned, slik at planprogrammet sannsynligvis ikke blir sendt ut på høring før etter sommerferien. Og det tror jeg lurt. Det mange ting som skal avklares I de 7 kommunene underveis her. Men vi prøver å ha et stort tempo I saken. Og vi har også en sak på sakslista I dag om utvidet delegasjon til styret som jobber med det felles interkommunale planarbeidet. Og det kan vi ta mer om der, men det ganske viktig for at vi skal holde hastigheten oppe. Og det som jeg også kan si at jeg har brukt et dataprogram så langt og lagt inn masse variabler for å trekke opp streker på hvor det traséen bør gå. Og så kan de legge inn flere og flere hensyn. Men den første modellen vi fikk se, og som de kanskje kommer til å vise litt mer 29. mai, der var det 130 ulike forslag mellom Grimstad og Arendal. Og så det jo da noen som ligger tettere på hverandre, slik at det blir mer enn tjukk strek av disse 130, og så det noen som ganske vidløftige og ville, enten helt ut ved kysten eller inn I landet, og som helt uaktuelle. Vi kommer nok til å gi noen innspill ganske snart om hva som sånne må-punkter fra Grimstads side, og noen punkter som sånn nesten må, sånn at de som sitter og planlegger vet litt hva de har å forholde seg til. For til syvende og sist så det en kommunedelplan som skal vedtas I Grimstad kommunestyre. Og det liten vits I at at rådgiverne har jobbet med skisser som med stor sannsynlighet ikke får flertall I kommunestyret. Så vi nødt til å sørge for at det en god dialog og god kontakt og forankring I kommunestyret underveis her.
sånn at den blir bortimot en formalitet når vi kommer til det endelige vedtaket. Så nevner jeg noe som ikke står på lista dere har på tavla der, men hvis dere har lest saken veldig godt om budsjettarbeidet, så står det der at det lagt opp til en budsjettsamling mandag 28. mai. Mandag 28. mai i 2018, klokka 16 til 21. Så den må dere notere dere. Mandag 28. mai klokka 16 til 21, budsjettsamling for kommunestyret sammen med deler av administrasjonen. Og det siste jeg nevner, det at det tid for innmelding av krav om møtegodtgjørelse, kjøregodtgjørelse, tatt arbeidsinntekt. Der sendes det ut informasjon. Jeg litt usikker på om det har kommet i løpet av ettermiddagen, eller... Ja, det har kommet, ja. Da har dere fått det, og hvis det viser seg etter hvert at noen trenger noe bistand, så vil det for eksempel være en mulighet mandag 14. når vi skal ha det arbeidsmøte om godtgjørelsesreglementet, så vil det kunne legges opp til en sånn bistandsøkt der for de som trenger hjelp. Men noen har vært inne på det, og så forhør dere litt rundt, så det noen i nærheten som har prøvd å lykkes med det. Men nå skal det altså legges inn digitalt, alt sammen. Det var orienteringene. Så da tar vi fatt på sakslista vår. Hvis ikke det noen som har noen spørsmål til orienteringene. Det det ikke. Sak 48. Årsregnskap for 2017. Der det en innstilling fra formannskapet i punkt A, B, C og D. Og jeg leser ikke hele innstillingen. Men i formannskapet så ble det ytret ønske om at kanskje under punkt B ble gitt mulighet for punktvis avstemning. Så det kan jo noen, hvis noen fortsatt ønsker det, så legger vi opp til det. Hvis det enkelte av de punktene som en ønsker å gi sin støtte til. Men det jo fritt fram også å fremme alternative forslag. Så vi åpner for debatt. Gunnar Toppland har bedt til bordet. Vær så god. Fra Høyre. Ordfører, jeg må konstatere at uvisst av hvilken grunn så er kontrollutvalgets uttalelse om årsregnskapet ikke vedlagt saksdokumentene, selv om den ble sendt inn fra sekretariatet tirsdag 24. april klokka 16. Det i så fall brudd på paragraf 7 i forskrift om kontrollutvalg som lyder: når kontrollutvalget blitt forelagt revisjonsberetningen fra revisor, skal utvalget avgi uttalelse om årsregnskapet før det vedtas av kommunestyret eller fylkestinget. Uttalelsen avgis til kommunestyret eller fylkestinget. Så med kommunestyrets godkjennelse og ordførerens godkjennelse, så vil jeg foreslå at ved at jeg leser opp vedtaket som ble gjort i kontrollutvalget, så anses da uttalelsen for avgitt. Den lyder som så: kontrollutvalgets uttalelse til Grimstad kommunes årsregnskap 2017. Kontrollutvalget har behandlet Grimstad kommunes årsregnskap for 2017. Sammen med årsregnskapet forelå årsrapport fra rådmannen. Aust-Agder Revisjon IKS har avlagt revisjonsberetning samt revisors oppsummering for regnskapsåret 2017. Grimstad kommunes årsregnskap viser et netto driftsresultat på kroner 62 millioner 94 678
og et regnskapsmessig mindre forbruk på kroner 61.136.759. Kontrollutvalget mener at presentasjonen av årsregnskapet med tilhørende spesifikasjoner og noter tilfredsstiller brukernes informasjonsbehov og gir et riktig inntrykk av de forhold som årsrapporten til rådmannen omhandler. Revisor har avgitt en revisjonsberetning uten merknader. Kontrollutvalget har ingen merknader til årsregnskapet for Grimstad kommune for 2017 og slutter seg til revisors beretning av 11.4.2018. Kontrollutvalget vil henlede kommunestyrets oppmerksomhet på revisjonens merknader under punkt 4, øvrige forhold i brev datert 11.4.18 til kontrollutvalget i Grimstad kommune, der revisjonen påpeker flere bekymringsfulle forhold. Uttalelsen sendes kommunestyret med kopi til formannskapet. Det oppsummeringsbrevet som jeg nevner her, det reiser følgende problemstillinger. For det første, det er fortsatt utfordringer med å få det nye regnskapssystemet til å fungere optimalt. Årets revisjon har avdekket en del konti som hverken følges opp av AKST eller av kommunen selv. 3. Revisjonen påpeker at det er vanskelig å følge opprinnelig budsjett og etterfølgende budsjettreguleringer når det gjelder investeringsbudsjettet. Dette også som en følge av det nye regnskapssystemet. 4. Manglende overholdelse av frister. Dette gjelder kommunens årsmelding, som har betydning for revisjonens mulighet til å overholde revisjonsforskriftens frist for utstedelse av revisjonsberetningen. I tillegg har revisjonen hatt tilsvarende problemer i forbindelse med refusjonskrav for kommunens utgifter knyttet til ressurskrevende brukere. For kontrollutvalgets del kan jeg legge til at tiden mellom revisjonens frist for avleggelse av revisjonsrapport og dette kommunestyremøtet har vært særdeles knapp, og man skal ikke se bort fra at dette er en medvirkende årsak til at kontrollutvalgets uttalelse ikke er blant vedleggende i saken. Nummer 5. Endret prinsipp for utbetaling av midlertidig lønn, som innebærer at kommunens lønnsutgifter er ca. 9 millioner lavere enn hvis tidligere prinsipp hadde vært fulgt. Forskriftens krav til kontrollutvalgets uttalelser gjelder både for kommunens eget regnskap og for KF-enes regnskaper. Dessverre er KU's uttalelser for Kulturhuset og Tomteselskapet heller ikke lagt ved de sakene. Når det gjelder disse to siste, har ikke kontrollutvalget spesifikke bemerkninger utover at vi anbefaler godkjennelse av regnskapene som del av kommunens regnskap. Takk. Fint. Takk skal du ha for at du gjorde rede for det og fikk det med på den måten. Er det noen som har noen kommentarer utover dette? Tore Stalleland, Senterpartiet. Oppfører først, jeg leste referatet fra kontrollutvalget, merket meg uttalelsen der, men jeg kom ikke så langt at jeg fikk sett nærmere, så det var en god redegjørelse fra kontrollutvalgets leder. Nå gjelder jo dette en godkjennelse av årsregnskap og den avsetningen som er gjort og skal gjøres etter den innstillingen som er i formannskapet. Der er jo en god del avsetninger som flertallet har foreslått i saken. Det er blitt sagt at det ble gjort mange vedtak nå uten budsjett. Her er det mange
av de forslagene som er kommet, som er oppfølging av tidligere vedtak i kommunestyret, enten oppfølging av tekstforslag i budsjettet eller tidligere saker som kommunestyret har gjort vedtak i. En sak som vi har etterlyst og bedt om en utredning om, som ikke kommer før i junimøtet, det er den om bredbånd og mobildekning. Ordføreren var litt inne på det at det er et samarbeid i Øst-Agder, og jeg synes det var fornuftig at ikke Østre Agder skal prioritere det, for fylkeskommunen skal prioritere det statlige kommunemidlene, så at det skal prioriteres i flere omganger, de synes jo unødvendig. Men må jo regne med at ut fra de knappmidlene som er satt, Stortinget bevilget 149,7 millioner som skal fordeles på hele landet, og det er ikke så mange millioner av de som Øst-Agder fylke får. Og derfor skal vi oppnå noe i Grimstad, så er det viktig at vi kommer et stykke på vei. Jeg regner med at i den saken vi får i juni, så blir det sagt noe om de forslag eller innspillene som er kommet, og hvordan dette føles, tenkes og kunne føles opp hvis vi ikke får del i de statlige midlene. Men jeg regner med at vi prøver for å komme inn på de statlige midlene i den grad en kan få gjort det. Takk. Da er det ingen flere på lista. Siri Astahl med ordet. Fra Venstre. Ordfører og kommunestyret. Først har jeg lyst til å si at vi synes det er gledelig med formannskapets enstemmige vedtak om at neste årsregnskap skal inneholde et mer omfattende kapittel knyttet til klima- og miljøregnskap, og at det skal innarbeides i en fast post i tertialrapportene. Videre så er det gledelig at rådmannen signaliserer at hun vil følge opp Venstre sitt forslag i forbindelse med budsjettforhandlingene om en egen sak om kommunens klima- og miljøarbeid. Vi har jo et eget forslag på disponering av midlene, og vår disponering er litt går på å disponere noe mer overskudd enn det som er fremmet fra rådmannen, men også mindre enn det som er ønsket fra posisjonen. Mange av tiltakene som posisjonen fremmer er gode tiltak isolert sett. Og vi er ikke uenige i de, men vi mener at det bør fremmes i et ordinært budsjett, fordi det er saker som bør ses i en større sammenheng. Hvis det er slik at lekeplasser i boligfelt i Grimstad trenger opprustning, så bør vi lage en prioritering på det. Vi vet at det er mange veier som har behov for gang- og sykkelvei, og dette bør også få en prioriteringsliste. Så vi mener at saker som ikke fant midler til årets budsjett, mener vi bør tas opp igjen til neste år. Når det gjelder samarbeidspartienes prioriteringer, så ønsker vi å få litt mer info om hva som ligger i tre av postene. Det ene er torve, prosjektering, oppstart, som det er satt på 2 millioner til. Ønskes det å benytte skisser til gårdeierforeningen for å gå i gang? Ønsker det å brukes den skisser som ble lagt frem litt tidligere? Eller ønsker man å lage en ny plan? Den andre posten er næringsutviklingstiltak for 950 000. Hva skal den gå til? Skal den inngå i det fondet som er satt av? Eller skal den brukes til noe annet? Og den siste delen en ønsker litt mer info om, det er kyststier på 1 million. Om det for eksempel er friluftsrådet som har prioritet, eller ønsket, eller meldt behov for samfinansiering av det. Vårt budsjett som vi, eller vår disponering som vi fremmer nå, er ikke den opprinnelige forslaget, for det der hadde vi satt av at vi ønsker 20 millioner til byutviklingsfond. For å komme posisjonen i møte, så har vi nå prioritert litt annerledes, sånn at vi har ønsket 10 millioner til byutvikling og 10 millioner til Homborsundveien. Det er nyttig og ønskelig begge de store tiltakene der.
Når det gjelder den potten, en av de største pottene, som er fordeling av til byutvikling, så mener vi at dette er et veldig viktig tiltak for byen vår og for sentrum. Det kommer hele kommunen til gode. Det kommer til å skje veldig mye i byen fremover. Og det er tiltak som kommer til å tvinge seg frem raskt, men det er også tiltak som kommer til å komme som følger det. Da mener vi det viktig å ha et fond som man kan bruke, og som man kan sette i verk tiltak fort, uten å måtte søke om penger først. Det handler også om en del tiltak som kanskje kan settes i gang i forbindelse med samfinansiering med andre om byutvikling. Takk. Da er det Trond-Erik Bonge fra Høyre. Ordfører og kommunestyret, jeg er glad for at ordføreren innledet med at han ville vurdere taletiden litt etter som innslagene kommer, og jeg håper han gjør det i dette tilfellet her, for dette kan ta tid. Forhåpentligvis ikke så mye. I utgangspunktet så kan jeg innlede med å si at veldig mye av det posisjonen har fremlagt av forslag, var vi i utgangspunkt positive til. Dog skal det sies at vi er nok i utgangspunktet mer restriktive med bruk av penger enn hva posisjonen er, og vi hadde i utgangspunktet tenkt å stemme for rådmannens forslag, og deretter sekundært noen av forslagene til posisjonen. Men så var vi så uheldige at vi gikk inn og brukte litt tid på å se på hva har vi gjort tidligere, og hvordan disponerer vi disse fondene. For de som husker tilbake igjen til diskusjonen i forhold til budsjettet 2018, så vil de huske at det ble blant annet forespurt inn til budsjettbehandlingen, eller til når vi laget de forskjellige budsjettsakene. Så ba vi om å få en oversikt over fondene som var frem til da. Og det var sendt ut 17.11.2017. Og under forutsetning av at, og så har jeg fått opplyst om at vi sannsynligvis får en fondsoversikt i forbindelse med første tertialrapport og i første formannskapet som da er i slutten av mai, begynnelsen av juni, jeg husker ikke helt. Og under forutsetning av at posisjonen ikke sitter med andre opplysninger enn undertegnede, det gjør du jo noen ganger, Per, det vet jeg, men kanskje ikke denne gangen her, så er det noen problemstillinger som har dukket opp her underveis når vi har gått igjennom litt. Og jeg forutsetter at posisjonen kanskje ikke nødvendigvis ønsker å gi eller doble det man allerede har satt av, eller gi penger to ganger. For i så tilfelle så blir det en litt sånn rar form for prioriteringer av midler. Og det er jo ikke akkurat i noen sammenhenger, og spesielt i, kanskje i de tider hvor man bør se litt nærmere på hvor man bruker pengene. Vi har allerede hørt fra orienteringen fra ordfører nå når det gjelder studenter og mulige tiltak vi må gjøre der, at det kanskje kan være lurt å ha noen reserver til forskjellige tiltak som skal gjøres. Men bare for å sette pekepinn på fire saker som står i disposisjonen til opposisjonen, så har man under, jeg kunne godt så vidt fått opp den listen deres hvis dere vil, jeg kan lese de her da, men listen kunne jo så vidt interessant å ha oppe. Man ber om 1 million til sentrumsfond, styrket samarbeidsforumets fond. Ifølge de opplysningene som undertegnede sitter med, så er det allerede 1.965.000 på sentrumsfondet, med referanse til politisk sak 49-2016, som står ubrukt på fondet i dag. Og da er spørsmålet til posisjonen om man ønsker å øke det fondet som i utgangspunktet tror jeg var på 2 millioner, hvor man altså frem til nå har klart å bruke 35.000, om man ønsker å øke det til 2.965.000, eller om man prøver å gi pengene flere ganger. Så det hadde vært greit å få avklart det.
Skulle det vise seg at man ikke er oppmerksom på disse fondene og det vi allerede har satt av til slike saker, så er det selvfølgelig fullt ut akseptabelt, men noe beklagelig, og da gir det grunn til ettertanke i forhold til andre disposisjoner som posisjonen har gjort her, og kanskje man, som man gjør i forbindelse med når administrasjonen kommer ut med saker, så sender man av og til saker tilbake igjen for en nærmere behandling. Det får man vurdere i denne sammenhengen her. I tillegg så har man satt av til næringsutviklingstiltak og styrking av næringsforeningen med henholdsvis 950 000 og 50 000. Det er altså 1 million. Formannskapet har per i dag 1 million til disposisjon for næringspolitiske tiltak, jamfør sak 62-2017, ubundet disposisjonsfond. Så det står allerede 1 million som formannskapet kan disponere til slike ting. Ønsker man da å gå og legge 1 million til opp på denne summen, eller er det den millionen man ønsker å bruke på nytt igjen? Så har vi saken som dreier seg om tiltak, egenandel, trafikksikkerhet, sykkel, klima og miljø. Det er vi jo alle opptatt av. Men per i dag så står det faktisk mer enn 2 millioner på disposisjonsfond. Der er disponert av overskuddet eller mindre forbruket for 2015 870 000 og for 2016 2 millioner. Dette står fortsatt disponibel på fond, REF sak 62, politisk sak 62 2017 og politisk sak 49 2016. Så det står allerede 2 millioner 870 000 på et disponibelt fond knyttet til de samme tiltakene som man ber nå om nye 2 millioner til. Så ønsker posisjonen å øke fra 2 millioner 870 000 til 4 millioner 870 000. Ønsker å få et svar på det. Så kan vi ta den siste, og nå har vi bare vært lett igjennom. Jeg er helt sikker på at vi kan finne enda mer hvis vi bare vil, men dette var bare å nevne fire saker. Og det gjelder lekeplasser i boligfelt oppgradering. Også et veldig bra tiltak, også en veldig fin sak. Ønsker posisjonen her å doble, for dette ligger allerede i disposisjonsfond under prosjekt 25643, politisk sak 62-2017, opprusting av kommunale lekeplasser i boligområdet, stor kroner 300 000. Så sant posisjonen kan bekrefte at de ønsker å doble alle disse tiltakene, så er det for så vidt et greit forslag som man kan forholde seg til og stemme for eller imot. Skulle det vise seg at posisjonen ikke var oppmerksom på disse, så foreslår jeg at posisjonen kanskje sender saken sammen med oss andre tilbake, og så gjør man en litt grunnligere jobb, slik at vi disponerer skattebetalernes penger på riktigst mulig måte. Takk. Da er det Terje Stalleland fra FRP, deretter Anne Merete Holmberg. Ordfører, FRP har jo litt dilemma her nå da. Vi fikk jo forelagt disse forslagene når vi stod opp på morgenen ved formannskapsmøtet med liste aviser, at det var kommet forslag om disponering av store penger. Vi har jo ikke hatt noen grunnlig diskusjon om dette her. Her settes det i gang veldig store tiltak av posisjonen. Store saker som hver for seg fortjener en egen saksfremstilling for og imot, og det er satt opp imot andre ting. Så vi synes jo det er uheldig at man får sånn en ny budsjettrunde, og veldig dårlig opplyst egentlig for offentligheten, og hva er det disse pengene blitt satt opp imot i vurderinger, hva er disse tiltakene som vi liker det ikke egentlig, sånn som det er. Men på den andre siden så har gruppemøtet i FRP kommet til at her tas det noen initiativ på noen saker som vi egentlig er for. Og dette er på en måte, oppstarten av noen prosesser som vi er for. Og det vil vi være med på og ta et ansvar for og vise befolkningen vår at dette er jo ting vi også vil ha. Vi synes bare at det er litt rotete når det kommer sånn over bordet. Som jeg hadde ønsket en mer skikkelig ordentlig saksbehandling på det. Det er det som er vår kritikk av det, og jeg skjønner fristelsen på det. En politisk måte å markere initiativ og hva en vil, og sette stempelet sitt på det. Og det vil vi jo være med på. Når det først ligger her og får flertall i dag, så vil vi stemme. Da har vi bestemt oss. Det var 23 av disse 33 millionene er jo
er jo vei, har med vei å gjøre da, og infrastruktur og bedring av vår innbyggers måte, mulighet for å ferdes, og det legger grunnlag for en industriutbygging på andre deler av dette her, og det vil utløse nye finansieringer fra medspillere, og vi forutsetter jo at pengene her dobles, ikke alle, men noen av postene dobles gjennom at det er spillemidler og det er andre offentlige tilskuddsordninger som er med på å øke dette her. Jeg tenker da på sånn som lysløyper og kanskje lekeplasser med gjensidigstiftelse og så videre. Det må jo være andre finansieringskilder også for å få for komme, at pengene rekker lenger. Så når vi vurderte dette her totalt sett, ok, dette her kunne vært på poster for så vidt på et partiprogram for FRP. Så vi kan gjerne, som vi vil, legge, vi vil støtte posisjonen, det var vi innstilt på nå i dag. Men vi har jo veldig sans for Trond Erik Bonnes grundige redegjørelse for hva som skjer der. Og hvis det er uklarheter her, og at posisjonen, at det er muligheter for å ha en ny runde, i utsette det en måned for å se om det er noen kilder til noen feil, kanskje noe vi vil tenke om, men det er opp til posisjonen å svare for litt her da, om vi skal vise en annen stemmegivning, men det var en liten stemmeforklaring på hvorfor vi lander der vi lander, litt uryddig, en uryddig måte å håndtere så mye skattepenger på, men det er prosjekter vi vil være med og ta et ansvar for. Takk. Da er det Anne Merete Holmberg fra Arbeiderpartiet, og deretter Tore Stalland. Senterpartiet. Jeg er ordfører. Det var godt å høre at FRP synes at vi har masse gode tiltak i forslaget vårt. Jeg må si at i forhold til det som Venstre gikk ut med først med 20 millioner til sentrumsutvikling, så synes vi det ble litt galt å konsentrere så mye penger i sentrum. Vi har jo tross alt et sentrumsfond på 10 millioner. Og vi legger til 2 millioner, og vi får en bypark nå, en byhave, til er det 33 millioner. Så da må vel i grunnen sentrum ha fått ganske mye av de her pengene. Så vi har konsentrert oss mest om å få spredd det ut over hele kommunen. At det vi får litt i Hånd og Sund, vi får på de her veiene som har mast lenge på bedre vedlikehold. Vi får fortauet Frivold, eller kryssen Egra. Det så vi nettopp i avisen nå at det er veldig påtrengt. Det må vi få på plass. Vi har lysløypene, kyststien. Kyststien, der kommer vi veldig godt ut i forhold til fylket, ettersom vi er vel den kommunen som er kommet lengst. Så det er lettest å bevilge penger der, så får vi støtte av fylket. Bredbånd og mobildekning, der fikk jo Aust-Agder fylke 8 millioner fra staten. Vi må sørge for at det, en del av det kommer til digitale Agder, så vi kan få vår del av det. Et godt forslag fra KrF i forbindelse med kunstgressbanene og granulatet der. Der fikk vi høre at det bare blir asfaltert rundt, så blir det mye lettere å få tatt det opp. Sånn at det er et godt miljøtiltak. Lysløper har jeg sagt, ja, og lekeplassene, det finnes veldig mange, skal jeg si, dårlige, i hvert fall ikke gode nok lekeplasser rundt omkring. Jeg er heldig i Grosåsen, der vi har fått den nye pussa igjen. Eneste vi mangler nå er unger, men det kommer vel etter hvert. Så alt i alt så synes jeg det her er et budsjett, eller disponering av fond som kommer hele kommunen til gode. Og jeg tror at det skal bli til både nytte og glede for alle sammen. Takk. Da var det Tore Stalleland, Senterpartiet, deretter Per Svenningsen, Arbeiderpartiet. Ordfører, først slutter jeg meg til forrige taler på den de O2 opp på begrunnelsen for våre prioriteringer. Jeg tror jeg litt for å svare litt på de spørsmålene fra venstre og høyre, og kanskje Svenningsen kan supplere litt på noe av det jeg ikke måtte huske. Når det gjelder for å ta
merknaden fra høyre først, nei, fra venstre først. Når det gjelder Tove, så har jo rådmannen foreslått 1,2 millioner i sitt forslag. Vi øker det til 2 millioner. Der står jo en liten i den formannskapssaken før påske i mars om at dette er planleggings for å planlegge det mer. Og så er tanken vår at den må komme i gang litt med noen tiltak. Og så er det jo det som representant Holmberg sikter til, så er det jo avsatt 10 millioner til torvet som totalt sett i investeringsbudsjettet i årene fremover. Sånn at her har vi noe. For å holde seg i sentrum så kan jeg gå over litt på Høyres forslag på sentrumsfondet. Der mener jeg at det er brukt en del av de sentrumsfondene. Tror det rundt 400 000 mener jeg, som ble brukt til benker og noen sånne tiltak for et par år siden. Også ble Lysa som er ble bevilget til før jul, de nye Lysa. De var oppe i formannskapet i september og ble tatt av sentrumsfondet, så vidt jeg husker. Jeg tror i den saken der så ble det orientert om å møte hva igjen, og jeg mener å huske at det var når de tiltaket til Lys var brukt, så var det litt over 1 million igjen. Så det er egentlig å fylle opp sentrumsfondet til de 2 millioner omtrent det var opprinnelig, som vårt forslag går ut på. Og så er det jo nå kommet retningslinjer for eller er på vei ved retningslinjer for bruk av dette fondet. Og da er det jo greit å ha noen penger på det. Når det gjelder Fysti, så er det der er vel et behov fremover, og det er jo ikke snakk om å bruke det, kanskje, kommende året. Men for å ha noe sånn at vi, når det kommer medfinansiering fra fylkeskommunen og andre, at vi har midler til å komme i gang. For skal en gjennomføre Fysti-en og langs hele kommunen, så trenger en mer enn deg. Det var vel 3 millioner som rådmann hadde sitt forslag, så vidt jeg husker. Næring, der har jeg kanskje bedre oversikt enn det jeg har, men om det ble brukt noe for til Tord og Fjords på det, eller så tror jeg kanskje der er bevilget noe, men der har jeg ikke god oversikt. Trafikksikkerhetsmidlene er der brukt en del av. Vi hadde jo en sak nå i vår om å bruke noen av dem. Det ble bestemt å bruke på den bussholdeplassen ute i Tøyløvers vei, og til å starte regulering på den fortauet fra Fjæreting, på Fjæreveien fra Kristen Tegra. Og i fjor ble det jo brukt og bevilget til de tiltaket på Landvig og noen fartstumper og noe sånt. Så dere er brukt av de midlene som er satt av tidligere. Ja, lekeplasser, kanskje Svenningsen, noe mer oversikt over hva som, men jeg mener vel at det er jo brukt. Og som sagt, i mitt forrige innlegg så er det jo mye av dette som er saker som vi har bedt om, og det er jo to av bevilgningene som vi har saker på som kommer senere i dag. Nå er det Per Svenningsen fra Arbeiderpartiet, deretter Riso Fokuanda fra SV. Ja, hvorfor? Jeg har ikke tenkt å stå her og ramse opp noen saldoer fra kommunens bokholderi. Det får andre gjøre. Bonde har gjort det på en sikkert grei måte. Men jeg mener jo at jeg har brukt en del av de midlene som det berefererte. Jeg spurte bare ta et eksempel for en stund siden Paul Bach om hvordan de pengene for lekeplass var brukt, og det var disponert, forstod jeg. Jeg må bare ta alle forbehold, men pengene kommer godt med. Men la meg først stille følgende spørsmål. Hva er det med Grimstad Venstre, som hver gang posisjonen kommer med
forslag til disponering, så er det hakkende galt. Om det gjelder et budsjett, eller gjelder disponering av års regnskapsmidler, overskudd, som vi ønsker da å prioritere, så er det alltid galt. Venstres forslag og bidrag i år, det var penger til sentrum, og ikke noe mer. Da kan man stille spørsmålet, er ikke Grimstad noe mer enn fra Vassbekken, Gamlegrensen i Lauste og ned til fjorden? Jo, den er det. Og når vi har midler, og vi har signalisert det her gang på gang i budsjettforslag og i disponering av regnskap, at vi ønsker å bruke midler også utenfor sentrumsområdet, så begynner man å nesten å grine. Det er sånn at vi har mulighet nå til å disponere noen av de midlene som løser ut mer penger. Vi regner med at fylket bidrar. Når vi legger inn så mye til Homborsund, så forventer vi at de gjør det. Og vi skal selvfølgelig ha en dialog med dem. Så er det en god del oppgaver som jeg trodde det, ærlig talt, var enstemmighet om. For eksempel lysløype i Moroldskogen. Der bor noen tusen mennesker fra Moroldalen til, skal vi si det der, til teknologiparken. Og jeg trodde det var oppslutning om sånne tiltak. Når det gjelder våre kommunale veier, som vi, noen av de har overtatt av fylket, vi skulle jo aldri gjort det før vi sa at legg asfalt, så kan vi overta den. Det er til innkjøret, elendig vei som kjører der om våren. Kilgårdveien, det var et oversendelsesforslag her i fjor fra en representant fra Arbeiderpartiet. Sundveien og Kilgårdveien, som er, ja, den nevnte, der det er behov for å gjøre noen grep. Kyststien, der får vi midler når vi kommer med egne midler. Vi bruker ikke pengene før det er planer som er gjennomførbare. Gjennom litt om næringspolitikk, næringsutvikling. Vi har litt større kanskje ambisjoner eller noen andre partier, muligens. Jeg håper, jeg trodde alle var med på det, å løfte næringspolitikken i Grimstad kommune. Da må vi også ha noen midler stående. Se på Tour de Fjords, det er ikke noe gratis tiltak for Grimstad kommune. Nei, langt ifra. Det koster noen penger, og det er en svær dugnad. Jeg var her i forleden kveld på en kurs i forbindelse med løypevakt. Det var fullt av folk, og det har vært flere sånne rundt forbi. Bibelskolen har stilt opp, og andre. Det kan bli en utrolig flott opplevelse hvis vi får et godt vær på de. Men kommunen må også være med og legge. Når Øystein Haga var aktiv i politikken, så snakket vi om den smørkanna. Husker du det, Øystein? Som vi brukte når vi skulle få til noen tiltak, så brukte vi smørkanne. Og da løste vi ut andre midler. Det ble spurt om hvilket prosjekt, eller hvilken tegning vi skulle bruke på torvet. Hvis det skal ha mitt svar, så er det Gårdeierforeningens utvilsomt. Men den kommer nok til behandling her nå siden, så den tror jeg vi kan ta diskusjonen om da. Så bidrar vi til RA. Vi setter opp 100 000 til frivillighet. Og vi setter nå i gang det prosjektet fra Kryssen til Egra og får en gang sykkelvei på den lille veistubben. Og det er en uhyre viktig del. I tillegg så gang sykkelvei til Østerhusområdet. Nå går det ufattelig mye trafikk gjennom Østerhusområdet ned til søpla, som kunne ha gått den andre veien. Samtidig så skal brødrene Ås etablere den siste delen av byggefeltet. Hele krysset skal senkes, veien ut til Østerhus skal senkes, og da ser vi det kan være en fordelaktig for kommunen å bidra akkurat når den sprengningen skal gjøres, for da får vi en gang sykkelvei til det området. Ja, jeg kan godt fortsette, men jeg tror bare det at jeg er litt overrasket over den surmulingen som det har vært fra spesielt fra Venstre
i denne saken. Takk. Da var det replikk først fra Trond-Erik Bogne, og deretter fra Arne Kristian Ekra. Ordfører, jeg tok rett og slett en replikk fordi at Arne Kristian Ekra skulle få lov å puste inn og ut to ganger før han gikk opp og svarte. Bare som lett basert på kjennskap og kunnskap. Men jeg spurte jo i og for seg noen konkrete spørsmål knyttet til disse disposisjonene. Så tror jeg det er viktig for meg å understreke hva jeg startet med å si, nemlig at veldig mange av de tiltakene som posisjonen har kommet med forslag til, er veldig gode tiltak, som vi for så vidt er enige i store deler av. Utfordringen er bare at vi må forholde oss til den fondsoversikten som var gitt ut 17.11, og så vet jeg at jeg til og med selv har vært med på å gi noen penger til Tour de Fjords. Så jeg vet at noe av disse pengene er godt, men det illustrerer egentlig eksempelet ganske godt. Fordi hvis vi ikke har en oppdatert fondsoversikt i forbindelse med mindre forbruks som man ønsker å bruke nå, så kommer dette helt feil ut. Og det er viktig for meg å understreke at vi står jo her, og det vet jeg at posisjonen vet også, men jeg vil allikevel understreke det, vi står her og disponerer skattebetalernes penger, og da mener jeg vi må etter beste evne, også basert på tidligere erfaringer og ting vi står midt oppi nå, ha en mest mulig oversikt og god nok oversikt over den økonomiske situasjonen og disposisjonen vi gjør. Og det føler jeg vi ikke har, og representanten Tore Stalleland gjorde etter beste evne et forsøk på å forsvare noe av disse pengene, og det er helt ok, tenker jeg. Det samme gjorde vel også representanten Svenningsen, og det er også helt ok, men det viser at vi ikke har helt kontroll, og da har jeg veldig lyst til at vi gjør det og tar det ansvaret på alvor, og gå tilbake igjen ett steg, så jeg var for å få orden i fondsoversikten og disposisjoner allerede gjort. For hvis ikke, så fører det nemlig til at de disposisjoner vi gjør med hvert budsjettforslag som går igjennom, de pengene som står på de fondene betyr da egentlig ingenting. Hvis vi har suttet av 1 million til næringstiltak og vi ikke har brukt noe av de, eller vi ikke har oversikt over hva de er, så betyr det altså ingenting. Med replikk, Bogne. Det var bare for å gi Ekra ekstra pustetid. Takk. Ja. Så da har Arne Kristian Ekra fått pusta inn og ut, og er klar for sin replikk. Jo, for jeg er glad for at det er lange replikker da. Jeg er jo blitt kalt mye rart, men surmulene, tror jeg, det er en stund siden. Gretten og sinna, derimot, det har vært. Altså, Venstre er ikke surmulene. Vi har jo til og med justert vårt forslag og nettopp sagt at Homborsundveien ser vi trenger en opprusting på 10 millioner. Det har vært sagt i årevis, og ordfører etter ordfører har vært ute og trampet på den veien og sagt at dette trengs. Så det at ikke vi ser ut over gamle Grimstad kommunegrense, det tror jeg er litt drøyt. Jeg kunne ramse opp hva vi har gjort rundt omkring. Jeg skal ikke gjøre det. Vi har bygget skoler, vi har vært med å gjøre forskjellige tiltak, vi har suttet penger på fond, vi har ønsket ut brukere for eksempel i kommunen, ut i, rundt omkring i kommunen, spredt. Folk skal bo overalt. Poenget her er at når vi setter budsjettet vårt, så har vi tenkt gjennom ganske mye penger vi har lyst til å bruke rundt omkring. Og så har vi tatt de vi ser vi kan bruke. Sånn som det er nå med posisjonsforslag, så er det mange ting vi er for. Men når det viser seg at jeg er litt usikker på hva som står hvor, så blir vi ikke helt sikre på om det er nødvendig. Og da mister vi litt troen på at det er akkurat nå vi skal gjøre det. Hvorfor er ikke de signalene så tydelige at vi kan ta dem hver gang vi har budsjett, og så kan vi justere hvis noe gikk litt annerledes, sånn som det blant annet har gjort allerede nå i år på en sektor. Okay. For da trenger vi det. Kommer tilbake. Da er det Issi Fokuanda
som har et innlegg, og deretter det Arne Kristian Ekra som har et innlegg. Ordfører, jeg har ikke tenkt å være så langt heller. Jeg må si at da vi i SV hadde et gruppemøte, så har vi ikke fått det så detaljert opplegg som var vist nå i tavla. Var det med alle de nye tiltakene som kom. Jeg kunne ikke se det, men dette jo Venstre sin sitat. Men jeg har et spørsmål, ordfører. Kanskje det rådmann som kan kanskje svare på det. Når det gjelder frivilligheten, skulle de bruke 100 000. Hva går disse pengene til? Og, men jeg må si at Venstre også kom med et godt forslag når det gjelder å bruke 100 000 til forprosjekt når det gjelder mindre bruk av plast i alle kommunale institusjoner og anlegg. Det synes jeg ganske interessant. Jeg håper at vi kanskje finner plass til dette her i... ja, jeg håper at vi gjør det. Takk. Da er det Arne Kristian Ekra fra Venstre. Og dere tror jeg tegner meg selv. Så er det Line Ostad. Kan vi si at under Arne Kristian Ekras lange innlegg, så tegner de seg som har tenkt å ha ordet til denne saken. Vi prøver det. Jo, før jeg vurderer å tegne meg allerede, kan jeg stå sånn og snakke. For det kommer sikkert på noe etterpå. Det jeg avsluttet med i min flammende replikk var at vi har allerede i løpet av de her månedene kommet litt skjevt ut atter en gang i forhold til vårt budsjett. Og det gjør meg bekymret. Det gjør meg bekymret fordi at vi sitter nå i mai, sola skinner, og vi bruker masse penger av det vi har igjen fra i fjor. For meg så er det aller, aller viktigste å få kontroll på det vi skal bruke før vi begynner å bruke enda mer penger. Jeg er bekymret, for sånn kan vi ikke holde på i lengda, tenker jeg. Og som bonde fra Høyre, så er jeg bekymret over at vi vet egentlig ikke helt hva vi har. For det at begge innlegger fra posisjonen handler om hva vi tror vi har, og hva vi tror vi har brukt. Men før jeg skal vedta noe, så kan jeg godt tenke litt på fremtiden, jeg kan lure litt på hva fremtiden bringer. Men det som har vært, det må jeg vite litt sikrere før jeg kan begynne å skalte og valte med pengene. Det er mange gode ideer i det posisjonen legger frem. Og når desember kommer og vi skal ha budsjettmøte, så kan det godt være at det stemmer for mange av dem. Men akkurat nå så er jeg så bekymret at jeg sliter med å gjøre det. Vi skal trygge våre innbyggere. Derfor så går jeg inn for å gi penger til Homborsundveien, for vi skal trygge de som bor der. Men vi skal jo trygge de om at vi har handlingsrom når vi jo ikke har så mye pluss. Når noe popper opp og vi ønsker å gjøre noe, ønsker å løse et problem, så trenger vi de pengene. Og de store grepene, de gjør vi i budsjett. De gjør vi ikke i dag. For jeg er litt usikker på hva vi egentlig vil når vi gjør det sånn, som posisjonen sier nå. Takk. Replikk fra Eide, Bjørg, og så var det innlegg fra Tore Stalland og fra Trond-Erik Bogne. Line Ostad kommer etter meg. Ja. Ordfører, jeg ble bare litt usikker når det som ble sagt nå fra Venstre, og så samtidig så blir det fremlagt et forslag som er på det sammen 40.700.000, mens posisjonen har lagt frem 33 millioner. Ja, det er misforstått, for jeg må bare få det forklart. Jeg kan ta over det. Og så sier ordfører. Så kan jeg bare forklare at det er
satt av 10 millioner til byfond, og så var det 10 millioner og 700 000 til andre tiltak, og det resterende til disposisjon. Ja. Så det var en oppsummering, de tre nederste. Ja. Så du skal ikke, må ikke legge sammen alle. Nei. Så det stemmer, det stemte. Ellers så vil jeg bare kommentere noen saker. Det er helt riktig at mye av det som posisjonen har satt av penger til er saker som vi har drøftet tidligere, og som vi har hatt på lista, og som har vært inne med noe beløp, men som vi har styrket. Og det er helt riktig at det også er tiltak hvor det allerede er noe penger, om det er brukt noe penger, og vi ønsker at det fortsatt skal være penger der. Det gjelder sentrumsfond. Selv om det er brukt noe, og selv om det er noe igjen, så ønsker vi å ha et fond der fremover. Det gjelder næringsutviklingstiltak. Vi blir ikke ferdig med det, selv om det skulle gå tomt i det vi har nå. Vi ønsker å ha muligheten til å kunne bruke penger for å utvikle næringen vår, uten at det må tilleggsbevilgninger til. Vi ønsker fortsatt å satse på trafikksikkerhet, sykkel, klima og miljø. Selv om det er noe penger igjen, så blir vi ikke ferdig med det i løpet av kort tid. Der er det bortimot et umettelig behov. Og lekeplasser vil det stadig være behov for å oppjustere. Torg og prosjektering og oppstart, hva som ligger konkret i det. Der skal vi jo behandle det, hvordan det skal se ut. Så vi kan ikke vedta nå hvilken plan vi skal bruke. For det er en mye større sak. Vi har en torg- og gatebruksplan som vi skal drøfte og diskutere. Så det er... Det er jo ikke snakk om hvilken plan vi nå har bevilget penger til. Kyststier vil det trenges penger, og det er noe som vi alle er enige om, og vi har bare forsterket og sagt at ja, vi må sikre oss at vi har penger til det. Så det understreker bare at dette er ingen dramatiske tiltak. Det er ting vi har snakket om, det er ting... Det er tiltak som vi allerede har satt av penger til før. Vi har brukt noe av det, og vi ønsker at det fortsatt skal være penger til det. Og så må vi selvfølgelig skille mellom drift og investering. Og begynne å si at vi nå har et merforbruk allerede i år. Det er en helt annen sak enn at vi setter av penger til fond for å investere. Det er to litt forskjellige ting. Og så blir det brukt uttrykk som at det kommer helt feil ut. Jeg vil heller si at dette kommer veldig riktig ut. På den måten at det kommer nettopp på tiltak som vi ønsker. Så jeg har jo forståelse for at, som Fremskrittspartiet er inne på, at dette burde vært i forbindelse med budsjett og en videre drøfting. Det har jeg en viss forståelse for. Og samtidig så er det flere av disse tiltakene som henviser til andre saker. For eksempel dette med veier. Da viser vi til veivedlikehold, sak 1854, som vi skal behandle senere i dag. Så det er ikke noe dramatikk i det. Og så når det blir hasselert litt med posisjonen at vi skalter og valter med skattebetalernes penger uten å vite, tror ikke det er riktig så uvitende. Jeg er ikke sikker på om det beløpet som Venstre foreslår, 10 millioner til Homborsund, er så mye mer kvalitetssikret enn våre 10 millioner. For vi har ikke noe veldig grunnlag for å si at det er akkurat 10 millioner, eller om vi burde ha satt 12, eller om vi hadde holdt med 8. Så jeg tror vi er i hvert fall ikke så sikre som kanskje andre mener at de er på sine tall. Men vi ønsker å angi en retning og vise at dette er noe vi ønsker å satse på, og vise også andre bevilgende myndigheter. Ja, vi er i gang med noe, og nå ønsker vi å få både fylkeskommunen og andre investorer med på laget, for dette er noe vi vil i Grimstad. Det var en replikk fra Ann-Christian Lekland. Ordfører, bare for å oppklare det, vi satt 10 millioner, for vi stoler på at det tallet som er fremlagt av posisjonen er et godt gjennomtenkt tall. Så enkle er vi at når folk foreslår noe, så regner vi med de har tenkt på det, og vi tenker at det var lurt. Så satser vi på det. Takk. Det er jo interessant da, at den like før sier at vi skalter og valter med penger uten å vite.
Men det var jo oppklaring. Og det er ikke til at det replikker replikker. Da det Line Ostad fra Høyre. Deretter det Mai-Kristin Ødegård. Ordfører, kommunestyret. Det for å være helt ærlig, nesten litt frustrerende å sitte som en person som hovedsakelig jobber med skolepolitikk og diskutere årsmeldingene. For år etter år, når årsmeldingene kommer, så bruker vi penger på masse forskjellige gode tiltak, og vi har så mange ting vi kan bruke penger på, og så når det kommer til budsjettet, og skolene ber om penger, om det til bedre bemanning, om det til opprusting av utendørsområder, om det til opprusting av inventar, så alltid svaret nei, det har vi ikke råd til. År etter år kutter vi i budsjettene til skole. År etter år kommer ønske fra skole om opprusting av uteplasser og opprusting av inventar på lista over tiltak det ikke funnet plass til i budsjettet. Når vi i Høyre sier at vi skulle ønske at disse sakene kom i forbindelse med budsjettet, det rett og slett fordi vi ønsker å stille dem opp mot alle de andre gode tiltakene vi ikke finner plass til. Det for eksempel sånn at vi ville valgt å bruke penger på å investere i lekeplasser i boligfelt i stedet for lekeplasser på skolene? Kommer ikke det flere elever og barn til gode å investere i utområdene på skolene enn det som ute i de få kommunale lekeplassene som rundt omkring? Ikke det en mer vilkårlig måte å dele ut penger på? Og så det sånn at når vi ikke kan få lagt fram med sikkerhet hvor mye som brukt av de midlene som satt av, det for eksempel sånn at selv om vi har brukt noe av de investeringer eller noe av de pengene som ble satt av til trafikksikkerhet i fjor, så ble de pengene som ble satt av fra 2015, de sto der når vi fikk oversikten på fond. Der var det ikke brukt en eneste krone ett og et halvt år etterpå. Så man ikke, når man ikke kan si med sikkerhet hvor mye penger som brukt av disse fondene som man har satt av tidligere, så blir det veldig vanskelig for meg å skulle stemme for disse tiltakene, selv om det mange av de som gode. Og så når det gjelder akkurat spørsmålet fra representanten fra SV, knyttet til punkt om frivillighet, så har jeg blant annet kjempet veldig for å opprette en utstyrsbank for de barna som har dårlig råd, sånn at de kan få låne utstyr til skidager, skoledager, sykkeldager og så videre. Og jeg regner med at det de pengene skal gå til. For hvis det til andre tiltak, så vil jeg nok anse det som drift og ikke investering. Takk for meg. Da det Mai-Kristin Ødegård fra Arbeiderpartiet, og deretter Tore Stalland, og til slutt det Trond Erik Humre. Og strek satt. Ordfører, det høres ut som, i hvert fall på Høyre, som at posisjonen bruker penger som en vissel på bryggekanten. Det helt feil. En kommune skal sørge for tjenester til sine innbyggere. En kommune skal ikke være en finansvirksomhet. Samtidig så det viktig å sette av penger på fond. Det har Grimstad gjort. Jeg mener det at når vi setter av 27 millioner fra regnskap 2017 på fond, så mener jeg å ha sett at vi har et tall på fond på over 100 millioner. Vi har penger til fond. Det at vi har overskudd på regnskap fra 2017, det penger som et overskudd. Hadde vi kunnet sette av og planlagt disse pengene her, dette overskuddet, og visst at det kom i 2016 når vi planla budsjettet for 2017, så hadde vi gjort det. Dette er tiltak som vi vil alle sammen. Dette et tiltak vi har jobbet for alle sammen, men ikke funnet penger til. Så skjedde det
at vi fikk et overskudd, og da kan vi bruke det overskuddet nettopp til å få til de tiltakene som vi sårt trenger i vår kommune. Så er det ikke sikkert sånn. Altså, dette er penger, dette er et overskudd for 2017. Vi kjenner ikke 2018. Sånn at dermed så sier jeg det at Grimstad kommune har overskudd til å bruke penger på disse tiltakene. Det kommer hele kommunen til nytte. Takk. Da var det replikk fra Bonde først, før innlegget hans. Det skal du få. Ordfører og kommunestyret bruker penger som en viss en, og det er ikke en var det privat næring, var det det du brukte, eller et eller annet sånt? Finansnæring. For å ta vekk en viss en og ta vekk finansnæring, så skal jeg bare koke det ned til følgende kommentar. Uansett om du privatøkonomisk i ditt hjem, eller bruker skattebetalernes penger, eller driver med privat investering eller privat finansiering, så må du jo ha kontroll på hva du faktisk har. Det må være et minste felles multiplum når vi sitter i denne salen og skal bevilge penger til høyre og til venstre, og da mener jeg altså ikke høyre og venstre, eller midten. Så den kommentaren, den tenker jeg faller på egen sted. Da er det Tore Stalland som får ordet slik at Bogne kan få trekke pusten før innlegget sitt. For å bare noen kommentarer til noe av det andre som er sagt her. Når det gjelder frivillighet så står der en kommentar til den formannskapssalen i saken i mars, blant annet om å arrangere en frivillighetsbørs, så jeg regner med at når rådmannen har foreslått det, så er det i tilknytning til den saken. Dette er jo et av rådmannens forslag som vi bare har beholdt. Så sier representanten Ostad her at når det gjelder skole, så er det spurt etter bemanning. Det, som flere har sagt, dette er ikke til drift. Vi kan ikke øke alle tiltakene her. Det er noe som ikke går til varedrift. Det er heller ting som kan redusere fremtidige utgifter enn å øke de fremtidige utgiftene. Det er ikke noe som skal gå igjen fra år til år. Så kunne en jo hatt investeringstiltak og sånn på skoler og andre steder. Nå er det de tiltakene vi har funnet plass til og eller prioritert denne gangen. Og det er jo egentlig noe av de representantene Egra sa at, og som ordførerne var inne på, at vi selv om vi går med et økt forbruk i år og på enhetene så har en et merforbruk, så må en stole på at en vil kunne gå i balanse på drifta. Og når en har et mindre forbruk, så kan en da avsette noe av dette til spesielle tiltak som er engangstiltak. Da er det Trond-Erik Bogne fra Høyre som siste taler. Det er snart pause, ikke det? Ordfører, kommunestyret. Først så skal jeg da ta Venstre i forsvar, fordi ordføreren påla nok Venstre en kommentar som egentlig burde vært rettet mot undertegnede. Og det var det å skalte og at posisjonen skaltet og valtet med skattebetalernes penger. Det tror jeg faktisk var min kommentar, og ikke Venstre sin kommentar. Nå har ikke de behov for den typen støtte i alle sammenhenger, men akkurat nå følte jeg et behov for å si det i hvert fall. Så er det sagt. Og i det så fortsetter ordføreren i sitt innlegg med å
si at vi har behov for å fylle på fond, og vi har alltid behov for det ene, og vi har alltid behov for det andre. Men det faller litt på sin egen urimelighet i noen sammenhenger. For blant annet når det gjelder tiltak, egenandel, trafikksikkerhet, sykkel, klima og miljø, som man ønsker å sette av 2 millioner til, så minner jeg ordføreren om at fra disponering i 2015 står det fortsatt 870 000, og fra 2016 fortsatt 2 millioner igjen, altså totalt udisponert basert på politiske vedtak. Så poenget mitt med alt dette her styret her, det er egentlig at jeg ønsker meg de tiltakene som er foreslått, jeg på veldig mange områder enig i. Problemet er at der fremlegges ingen oversikt over hvilken av disse tiltakene som faktisk allerede kan falle inn under disponerte politiske vedtak hvor vi har satt av penger. De få fire sakene jeg viste til tror jeg utgjør noe sånn som 4,6 til 4,8 millioner. Kan for noen være lite penger, for undertegnet det, det er mye penger. Så det posisjonen nå tvinger Høyre til å gjøre i denne saken her, det er rett og slett, vi hadde i utgangspunktet tenkt å stemme for flere av de veldig gode sakene som står der oppe, slik at ingen misforstår det, men vi kommer til å ende opp med å stemme på rådmannens forslag, fordi rådmannens forslag disponerer veldig lite av overskuddet. Derimot så settes rådmannens forslag resterende sum over på fond, som vi da allerede senere i kveld kan veta å hente ut derifra. Derfor så er rådmannens forslag mer i tråd med det å holde kontroll over pengeforbruken, enn det akkurat nå posisjonsforslag fremstår som, fordi man ikke har helt oversikten over allerede avsatte fond, og når ordføreren da sier vi har sikkert behov for å fylle på mer fond her og litt fond der og sånn, så blir jeg enda mer urolig, og vi er for alle gode tiltak, inkludert næringstiltak, så det skal ingen ta oss på. Takk. Da avslutter vi ordskiftet der. Og da forstod jeg det sånn at Trond-Erik Bogne fremmet ordførerens, ikke rådmannens, ikke ordførerens, rådmannens forslag. Opprinnelig forslag, ja. Da har vi tre forslag til vedtak. Så da må vi bli enige om hvordan vi stemmer for dette her. Stemmer sånn at vi... sånn at vi kan få stemt for de forslagene som de ønsker. Og da er faktisk du har til avstemningen, men jeg skal bare foreslå noe før du får ordet, så kan du si om du er uenig. Siden rådmannens forslag som Høyre fremmer igjen, nå faktisk er det som avviker mest ifra innstillingen fra formannskapet, så vil jeg foreslå at vi stemmer over det først. Og hvis det faller, så setter vi Venstres forslag opp mot innstillingen fra formannskapet. Kan da kan Ekra først få ordet til, og da er det til avstemningen altså. Ordfører, selv om jeg alltid tror jeg har rett, så kan det være at ikke flere enn Venstre tror at vi har rett på, i denne saken. Derfor ber jeg om at, at rådmannen stemmes som nummer to, og Venstres som nummer en, fordi vi har en viss rekkefølge i hva som er primær, subsidiær og kjempelangt er ut i der, kan vi si, og at det blir stemt punktvis når vi kommer til posisjonen som jeg antar vi kommer til. Takk. Og så hadde Bogne et ord til avstemningen. Eller har han ikke det? Nei. Thank you.
Beklager, jeg skal bare ha det helt klart for meg. Jeg tror Ekra uttrykte det jeg ønsket å uttrykke her ovenifra, og det altså Venstres forslag mot rådmannens forslag, og så rådmannens forslag mot posisjonens forslag. Hvis det korrekt oppfattet, så jeg med. Ikke mot? Nei. Nei. Vi kan ikke sette jord mot hverandre. Nei. Men, ok. Hvis det er kommunestyrets ønske om at vi først stemmer over Venstre sitt forslag, og deretter setter det som da gjenstår, hvis Venstre sitt forslag får flertall, så jo saken for så vidt avgjort. Og hvis det ikke får flertall, så har vi en toforslag som settes opp mot hverandre. Kan kommunestyret godkjenne en sånn stemmerekkefølge? Og så kan vi, ja. Og hvis det ønske om punktvis avstemning på, så kan vi etterkomme det ønsket til og med. Ja, det skal vi gjøre ganske raskt. Da gjør vi det sånn. De som stemmer for forslaget fra Venstre, fremsatt av Siri Astahl, viser det med å reise seg, og det stemmes. Og det har fått 3 stemmer, har falt. Så setter vi rådmanns forslag, som fremmet igjen av Høyre i dette møtet, opp mot innstillingen fra formannskapet. De som stemmer for innstillingen fra formannskapet sitter i ro. De som stemmer for forslaget som Høyre nå fremmer, viser dem et stemmetegn ved å reise seg og stemmes. Det har fått 6 stemmer og falt. Så innstillingen vedtatt. Og for at flere skal få mulighet til å si hva de enige og uenige i, så gjør vi det sånn, og da regner vi at det punkt B som er den lista som dere nå ser på tavla som poenget. Det andre regner med at vi samstemt om. Så da går jeg bare igjennom, og de som ønsker å stemme mot, viser det med å reise seg etter hvert som jeg tar punkt for punkt her. Torve prosjektering oppstart. De som stemmer imot reiser seg. Enstemmig vedtatt. Frivillighet reiser seg. De som stemmer imot, enstemmig vedtatt. Ra nasjonalpark. Jeg skjønner at de bare reiser hvis dere stemmer imot, altså. Ja. Homborsundveien. Enstemmig. Veivedlikehold. Enstemmig. Fortøv 4. Enstemmig. Lysløpet Moralskogen. Enstemmig. Kyststier, enstemmig. Østrusmoen gang- og sykkelvei, enstemmig. Bredbånd, enstemmig. Sentrumsfond, enstemmig. Kunstgressbaner, enstemmig. Så det viktig å ta det punktvis, ser jeg. Næringsutviklingstiltak, enstemmig. Styrking næringsforeningen, etter søknad, enstemmig. Ørretbekker. Nei. Tiltak, egenandel, trafikksikkerhet, sykkelmiljø, enstemmig. Lysløype Fevik, enstemmig. Lekeplass i boligfelt, oppgradering, enstemmig. Da fikk dere muligheten. Og nå må jeg pause. Og jeg foreslår at vi etter pausa så innfører vi taletid, bortsett fra innledning på saker. Og det burde vi ha gjort allerede. Formannskapet. Skal vi møtes i formannskapssalen?